Hei, jeg heter Heine Stenkopf, og jeg er fagleder på RVTS Sør. Vi har alle behov for å forstå oss selv. Både altså hva vi gjør og det vi sier, og hvorfor vi gjør det. For barnevernsbarn så kan det være nyttig å vite at det kan være en sammenheng mellom måten de reagerer på i dag, og hvordan de har hatt det i oppveksten. For foreldre og fosterforeldre kan det være nyttig å forstå hva som skjer i hjernen når de overveldes av sterke følelser. Gjennom gode forklaringer så kan vi få hjelp til å forstå hva som skjer når vi mister kontrollen over følelsene våre. Dette kan hjelpe oss sånn at vi bedre kan styre følelsene våre mer enn de styrer oss. Vi mister alle kontroll over følelsene våre innimellom, sånn at dette gjelder oss alle. Hånden som modell på hjernen ble første gang brukt av Daniel Siegel i 2012. Flere har tatt i bruk denne håndmodellen på forskjellige måter. Vi har valgt å bruke Siegel sin opprinnelige forklaring. Og vi synes at bruken av hånden er god, fordi at hånden er lett tilgjengelig. Og den er en god hjelp til å visualisere hjernen. Vi vil nå gå gjennom en sånn steg-for-steg-forklaring som dere kan bruke overfor barn og unge og foreldre og fosterforeldre. Så hvis du nå kan ta frem hånd, hvilket som helst hånd, høyre eller venstre, spiller ingen rolle. Ta tommelen inn i hånden og legg fingrene over tommelen. Dette er hjernen din. Her oppe er den delen av hjernen som ligger bak pannen. Dette er baksiden. Og dette er de nedre delene av hjernen. Under hjernen, her ved håndleddet, har vi det som heter ryggmargen. Ryggmargen er superviktig fordi den sender beskjed til og fra kroppen, altså fra kroppen til hjernen, og motsatt. For eksempel, hvis du noen gang har kjent en klump i magen når du er redd, så er det fordi at det går beskjeder mellom hjernen og magen. Disse beskjedene går direkte til den delen av hjernen som ligger her, rett i midten av håndflaten din. Vi kaller den delen for sansehjernen. Og det er fordi at det er den delen som styrer det som holder deg i livet. For eksempel pust og fordøyelse og aktivering. Hvis du nå tar tommelen og legger den inn i håndflaten din, så får du følehjernen. Sånn at tommelen er følehjernen. Og den heter følehjernen fordi følelsene våre styres derifra. Hvis du nå legger resten av fingrene dine over tommelen, så får vi det vi kaller for tenkehjernen. Og det er den rynkete delen du alltid ser når du ser bilder av hjernen. Det er spesielt den fremre delen av tenkehjernen, altså her ved fingerneglene, som sitter bak her ved pannen, som har mange viktige oppgaver. Den hjelper oss med å tolke det som skjer, balansere mellom å være aktiv og rolig, ha medfølelse med andre, reflektere og resonere. Den fremre delen av hjernen er også den delen som hjelper oss med å regulere, føle og sanse hjernen. Hjernen jobber best når den jobber på en integrert måte. Det vil si at de ulike delene av hjernen snakker med hverandre. Men hjernen trenger at du er uthvilt, rolig og mett for å kunne jobbe integrert. Når du er sliten, redd og sulten, eller hvis du har opplevd mye vondt over lang tid, så jobber hjernen på en mindre integrert måte. Når vi blir veldig redde, vil følelseshjernen og sansehjernen lage masse bråk. Og de vil gi hverandre masse beskjeder som går fort frem og tilbake mellom de to hjernedelene. Og legg merke til altså, hvor nærme følehjernen er sansehjernen. Alt bråket og støyen vil føre til at tenkehjernen flipper ut. Noen ganger helt, og andre ganger delvis, avhengig av hvor redde vi er. Og ved redsel og frykt vil da føle- og sansehjernen
uten, tenk igjen, reagerer på tre ulike måter. Den ene er at vi løper bort fra det farlige. Den andre at vi går til angrep eller vi slåss. Og den tredje er at vi på en måte fryser fast fordi vi ikke vet hva vi skal gjøre. Og det er jo lure ting å gjøre hvis vi virkelig er i fare, sånn at vi kan komme oss i sikkerhet og føle oss trygge. Men vi kan også reagere sånn fordi at vi tror at noe er farlig uten at det nødvendigvis er det. For eksempel hvis noen lager en høy lyd, eller vi har en skikkelig dårlig dag. Det vi ønsker er at hjernen får tenkehjernen koblet på igjen, sånn at den hjelper oss med å tenke klart og fortelle oss hva vi skal gjøre. Tenkehjernen kan hjelpe deg med å sette ord på det du føler, og kan for eksempel si «Jeg er sint» eller «Jeg er redd». Det hjelper å sette ord på hva du føler. Det kan også fortelle deg hva du trenger, for eksempel «Jeg trenger trøst» eller «Jeg trenger hjelp av noen andre». Tenkehjernen kan også si «Jeg trenger noen å snakke med for å fortelle hvorfor jeg ble så redd». Eller tenkehjernen kan hjelpe deg med å planlegge hva du konkret skal gjøre for å føle deg mindre redd. Noen ganger har tenkehjernen flippet så mye ut at det kan være vanskelig å få den på igjen. Da kan det være lurere å prøve å henvende seg direkte til følehjernen eller sansehjernen før en prøver å få tilbake tenkehjernen. Følehjernen trenger masse kjærlighet og trygghet, og liker for eksempel at noen gir den en klem, eller bare er i nærheten av deg på en trygg måte. Sansehjernen kan få hjelp ved at du prøver å puste roligere, prøver å slappe av i kroppen, ta deg en pause, fikle med noe, ha litt alenetid og så videre. Det kan da være godt å få hjelp av noen andre til å minne deg på å gjøre dette. Vi opplever alle at tenkehjernen flipper ut. Kan du komme med eksempler på situasjoner der din tenkehjerne flippet ut? Følelsene sitter også i kroppen. Hvor i kroppen kjenner du de gode følelsene som glede og vonde følelser som redsel? Kan du komme på eksempler hva du og andre kan gjøre for å få tenkehjernen påkoblet igjen? Kan du komme på eksempler på hva du eller andre kan gjøre for å hjelpe følehjernen til å føle seg trygg og elsket? Kan du komme med eksempler på hva du eller andre kan gjøre for å hjelpe sansehjernen til å slappe av? Nå har vi gått gjennom håndmodellen. Vi håper at dette kan være et godt redskap for å gjøre ting lettere og mer forståelig. Og da spesielt hva som skjer når en opplever at ting er veldig vanskelig. Men dere må kanskje øve litt på det, så lykke til med det.